Lenge så var Encyclopedia Britannica det største bokverket som jeg hadde. Men nå begynner serien Glimt fra okkupasjonen å nærme seg. Foreløpig så er det kommet 7 store bind, og flere er på vei, som vi skal høre. Hvem skulle trodd at det er så mye å melde om hvordan 2. verdenskrig arter seg i Rogaland? Og ikke minst, hvem skulle trodd at det var så mye nytt å melde? I 2 boksamtaler så skal vi forsøke å dukke ned i det vel av opplysninger som Militærhistorisk forening Rogaland i Rogaland har samla og organisert. Vi har ikke hele foreningen her, men vi har Atle Skarsten. Og la meg begynne med å spørre deg, Atle. Hvem eller hva er denne Militærhistoriske foreningen? Ja, det høres ut som en stor og fornem forening, men vi er jo forholdsvis få. Vi er en samling likesinnede, ikke så veldig unge lenger, mannfolk. Opprinnelig var vi 8 stykker. 2 har en del andre prosjekter som de valgte å prioritere. Så var vi 6, og dessverre så mistet vi et medlem i fjor, Øystein Berge, død. Så nå er vi altså 5 stykker. Men like produktive kommer vi til å være som vi har vært før. Jeg forstår det sånn at dette ikke er en forening du bare kan melde deg inn i? Nei, vi leger med å si at vi er mer eksklusive enn frimurerne, altså. Så vi har en historie nå, gjennom ganske mange år, og mange bøker, og mange ting som vi har gjort, og bilder vi har kjøpt. Så vi kommer nok til å bli bare de medlemmene. Men vi har veldig gode venner. Og vi har blant annet Johan Joppe Petersen, som var med og skrev Alarmstart. Han har vært en veldig god hjelper. I tillegg sammen med mange ganger som hjelper oss med kilder og med bilder. Men vi blir nok oss 5. Akkurat. Du er jo selv flyger i SAS. Hvor kommer din store interesse for krigen fra? Kommer nok fra hjemstedet mitt, Tananger. Der jeg er født og oppvokst og har familie tilbake til de aller første bosetterne der. Og en onkel, Harald Olsen, som var veldig historieinteressert, som jeg nok har arvet mye, og mye av det som han jobbet med. Og så begynte jeg å dykke, og da dykket vi blant annet på mye krigsfag. Og da begynte jeg å bli nysgjerrig, da var jeg nysgjerrig på hvorfor hadde disse båtene endt opp akkurat her. Og så, en tredje faktor er gjerne en skjøtta som dro fra Tananger under krigen med flyktninger, 18 mannfolk og kvinnfolk, sjøleik. Og der kjente jeg flere av disse og intervjuet en del av dem. Og det var en plan faktisk, det kommer til å bli en bok. Men så har altså denne foreningen kommet i veien, så jeg har aldri fått tid til å gjøre ferdig den boka, og i stedet for å skrive på bøker i Militærhistorisk sin regi. Akkurat, men i en sånn liten forening da, som alle har sine sterke interesser, hvordan jobber dere? Jobber dere hver for dere, eller jobber dere sammen? Ja, for det er jo interessant det du sa, hver vår interesse. For vi er jo, og det har vi vært helt fra starten, så har vi våre, hva skal jeg kalle det, spesialområder, spesielle interesser. Vi har forskjellige emner som vi er interessert i. Så når vi bestemmer oss for et emne å skrive om, så det første vi gjør er å lage en ganske detaljert disposisjon, altså en oversikt over hva boken skal handle om. Og det går jo ut fra den kunnskapen vi har fra før av, kilder vi har, hva bilder vi har, og hva historier vi ønsker å få fram. Den disposisjonen er jo et levende materie, den forandrer seg jo gjennom hele prosessen. Men da har vi et utgangspunkt, og så bestemmer vi oss for, da velger vi litt hva tema vi ønsker å skrive om. Er det bare fly, så er det jo, må vi jo bare fordele det. Men er det andre emner, sånn som vi skrev om frigjøringen, så var det masse emner. Da var det forskjellige personer som kunne gå inn og så, dette vil jeg skrive om. Og så er det da å gå gjennom og skrive, og vi prøver å begrense oss. Vi har lært nå, så vi setter begrensninger på antall ord for hvert kapittel. Da. Likevel så blir det svære bøker. Ja, det er mange kilo. Ja. Det er mange kilo. Det som slår meg når jeg har lest bøkene deres, det er jo at dere har overraskende kilder. Dere har kilder som ikke har vært så vanlige i andre lokale okkupasjonshistorieverk. Kan du si noe om hvordan dere jobber med kildene? Vi er jo en arkivhunder, for å si det sånn. Vi elsker jo å blåse av støv og gamle dokumenter. Mange av medlemmene har allerede ganske omfattende samlinger med arkiv. En del har med originalvarer som har fått via forskjellige kontakter. Hva slags arkiv snakker man om da? Snakker man privatarkiver? Ja, mye. Det er en del privatarkiver. Jeg har personlig arvet flere privatarkiver som vi da har gitt til byarkivet etterpå. Mm-hmm. Men så er vi flinke å lete i arkivene. Så vi er flittige å besøke byarkiv, statsarkivet her lokalt. Ikke minst Riksarkivet i Oslo. Mm-hmm. Og National Archives i London. Og i forskjellige tyske arkiver har vi flere som er godt bevandret. Og når vi skrev om Operasjon Doomsday,
så var vi, flere dager, og Alarmstad, så var vi flere dager i London på arkivet der, flere, tre av oss, og avfotograferte. Og før den invasjonsboka vår, så var vi i Oslo på Riksarkivet og avfotograferte. Så vi har ufattelig stor samling nå med kilder. Ok. Det andre som slår meg, det er jo bildetilfanget, som jo er enormt, og det er bilder som jeg ikke har sett før, og som jeg tror de færreste har sett før, mange av disse bildene. Ja. Hvor kommer de fra? Når vi kom sammen, så begynte vi litt som en syforening. Vi møttes hjemme hos en annen og drakk kaffe og diskuterte forskjellige emner. Og så begynte flere av disse medlemmer, de har jo kjøpt bilder tidligere på tyske auksjoner. Kjøpt originale tyske bilder. Mm. Og disse har begynt å gå øke i pris. Og så ble vi enige om å gå sammen og så kjøpe en del bilder, for det begynte å bli dyrt. Så ballet dette på seg, og da, til slutt så hadde vi ganske mye bilder, og så bestemte vi oss for å gi ut den første boka, Tyske vinger over Sola og Forus. Brukte da bilder som vi hadde selv, eller vi lånte. Så når vi da fikk royaltyen fra den, så hadde vi allerede på forhånd bestemt at ingen av oss skal ha noen penger, vi skal ikke ha noen inntekt for dette. Så alt går rett inn i en felles kasse, og så fant vi ut, nå kan vi bruke disse pengene til å begynne å kjøpe bilder. Og det har vi gjort siden. Så vi har brukt aller meste av royaltyen har vi brukt til å kjøpe originale tyske bilder på tysk eBay. Så vi har nå en 40 album, komplette album, og jeg tror det er nærmere 4000 løse bilder. Og da snakker vi om bilder fra Rogaland. Det er det vi byr på å kjøpe. Men når du kjøper en album, så får du se han gjerne bare en periode, den soldaten som har lagt den albumen i Rogaland. Ja. Men vi fokuserer på Rogaland. Så det er en omfattende samling blitt etter hvert. La oss snakke litt om det første bindet som du nevnte, som har mye stoff om angrepet på Rogaland og på Norge. Dere påpeker at hovedmålet i den første fasen av invasjonen i april 1940, det var å ta de fem største byene pluss Narvik. Av disse så var Stavanger i en særstilling, for de andre byene de skulle tas ved hjelp av sjøstridskrefter, men Stavanger skulle erobres ved å ta først og fremst Sola flyplass. Kan du si noe om hva var begrunnelsen for at Stavanger var spesiell her, og hva medførte det? Jo, altså, Stavanger ble jo, det er jo et viktig, altså de liker jo historikerne kaller Stavanger, eller Rogaland og Jæren-området her, som Nordsjøens portstolpe. Strategisk veldig, veldig viktig. Skal du kunne sende fartøyer opp og ned ut av Nordsjøen, så må du ha kontroll her. I tillegg så ligger de jo veldig nær England. Og det var en topp moderne flyplass på Sola, en av de mest moderne, og i hvert fall en av de mest moderne i Rogaland. I Norge selv. Men vi hadde heller ikke noe festning, det var ikke noe festningsanlegg, så her trengte de ikke å sende tungt bevepnet store krigsskip. Men det var ekstremt viktig å få tatt Sola flyplass. Så Hitler bestemte ganske sent i den prosessen at han skulle bruke fallskjermjegere. To plasser i Norge, det var Oslo for å ta regjering og konge, og på Sola for å ta flyplassen raskest mulig, sånn at han var sikret, så ikke engelskmennene kunne dra nytte av han. I en del historieverk så står det at angrepet på Sola var det første fallskjermangrepet i verdenshistorien. Er det riktig det? Det er jo en sannhet med modifikasjoner, i og med at bare et par timer før så hadde det vært et par tilsvarende fallskjermhopp med tyske fallskjermjegere i Danmark. Broen mellom Falster og Jylland og på Aalborg, to mindre flyplasser på Aalborg, ble tatt. Men de ble møtt av en vaktmester. Det var ikke noe væpnet kamp, så de hoppet ikke ut i strid, for å si det sånn. Selv om de var forberedt på det. Så Sola kan vi enda si var det første plassen der de hoppet ut i strid og måtte kjempe seg fram. Hvordan var den striden på Sola når de landet? Det var jo heftig for tyskerne. Altså først, det var sendt to tropper ut fra Madla, fra Madla-leiren. Resten av styrkene i Madla-leiren ble jo trukket tilbake opp i Oltedal og Dirdal. Så det var to tropper der, i tillegg til de litt lokale og de flymannskapene som var der. De beid jo ifra seg det de kunne, men det var jo underdimensionerte våpen. Det var kun en bunker som var bygd med maskingevær inni. Så først kom de tyske lette bombefly og tyngre jagerfly inn og myket opp forsvaret. De norske flyene kom lettere og fløy sørover. Og så hoppte fallskjermjegerne ut. Og de var jo topptrente til akkurat dette her. Så det gikk jo under en halvtime, så hadde de tatt Sola flyplass. Uten tap, eller? Tyskerne mistet tre mann. Det var alt de mistet. Ingen norske. Det var noen såret og noen skadde. Men det var ingen norske som ble drept ved det angrepet. Og da var den treffningen ferdig. Da kunne de innta Madla-leiren uten skudd, og de kunne innta hele Stavanger uten et eneste skudd. Og så gikk det altså en uke før neste treffning opp med Brostein.
Akkurat. Kan du si hva rolle spilte da både Sola og Stavanger halvøya og for så vidt Jæren i tyskerne sin videre krigføring? I selve krigføringen så spilte det jo egentlig ikke så veldig mye rolle. Mm. Sola flyplass ble brukt som utgangspunkt for ganske mange, overraskende mange flyangrep på nordlige delen av Storbritannia. Og Skottland. Ganske mange flyangrep der borte, og lenger sør også. Men utover det så var det ikke så mye krigføring som foregikk her. Men regionen var jo ekstremt viktig, med spesielt med tanke på konvoiene som gikk opp og ned, som måtte beskyttes. For det var jo kort vei til England, så det var jo enormt med angrep mot disse viktige, viktige konvoiene. Mm. Og den første perioden, alt tungt utstyr, det måtte jo transportere. Alt tungt utstyr som skulle til Bergen, skulle til Trondheim, skulle til Narvik, det måtte jo på kjøl. Og det måtte forbi Jæren, og var veldig utsatt. I tillegg så var det jo invasjonsforsvar. De var jo veldig redde for at en skulle bli invadert av britene. Mm. Og da var jo etter hvert så skjønte de jo at strendene kunne brukes til invasjon. Tidligere var det bare havner de brukte. Så derfor så var jo invasjonsforsvaret på Jæren formidabelt. Akkurat. For det skjedde jo store forandringer på Jæren, men det skjedde også veldig raskt store forandringer på Sola. Hva var det som skjedde i dagene etter de hadde tatt flyplassen? Det ble jo en formidabel utvidelse av flyplassen. Flyplassområdet før krigen var, eller når 9. april, så var den på, jeg tror det var 580 mål, og ble utvidet etter hvert gjennom krigen til 10 000 mål. Det var 15 gårder og 80 bolighus som ble slettet for å utvide flyplassen. Mm. De forlenget begge de to originale rullebanene, ble forlenget. Og i tillegg, litt lenger ute i krigen, så bygde de en helt ny rullebane, Øst-Vestbanen, som går til Solastrand. Og en vanlig rullebane i dag, jeg jobber jo i SAS, og vi bruker de fleste rullebanene er ca. 60 meter i bredden, og da kan du lande jumbojetter på den. Den banen de bygde på Sola var 120 meter i bredden, så der kunne altså en hel skvadron, for å si det sånn, da, ta av og møte de britiske flyene. Og i tillegg så bygde de da Forus flyplass. Mm-hmm. Og det er jo en av disse mange mytene at folk, i og med at tyskerne bare gikk rett i gang og bygget den flyplassen, at dette må de ha planlagt fra før. Her var her, og det er en av de seiglivet mytene, at dette hadde tyskerne planlagt. Og det stemmer ikke. Det vet vi 100% sikkert. Ja. Dette var som en følge av det som vi skal komme inn på etterpå, angrepet fra Suffolk, at de bestemte at de måtte ha en flyplass som lå litt lenger vekk fra kysten. Ok. Men fra 500 til 10 000 mål, hva skjedde med folk som bodde der? De måtte bare finne en annen plass å bo. Ja. Og så det var jo en begynnelse på det som skjedde senere også, med at folk måtte bare komme seg vekk. De ble fordrevet? De ble fordrevet, ja. Ok. Og så ble altså flyplassen, ble det bygd nytt på flyplassen med en gang. Hvem gjorde det? Det var mye norske arbeidere som tok dette arbeidet. Noen, helt i begynnelsen med kamuflasjemaler, så var det nesten under tvang. Mm. Men det skjedde jo nesten dagen etterpå, altså 10.11. så begynte de å, eller 11. da begynte de å kamuflasjemaler. Og så var det, de fikk godt betalt. Det var jo ikke så mye arbeid i Norge, og spesielt ikke etter invasjonen. Da var mye som var stengt ned. Nesten litt sånn koronastemning. Mm. Og da betalte de godt. Og da kom folk fra hele landet, og befolkningen i Rogaland økte dramatisk. Så det er et faktum det at nordmenn, både norske selskaper, store entreprenørselskaper og arbeidere var med på å utruste flyplasser som skulle brukes til angrep på de norske troppene? Og det er, og spesielt i starten, når de da begynte å bygge Forus i slutten på mai, da tvinger tyskerne til fangetatte norske soldater fra Gloppedal og Dirdal. Mm. De sitter i Madla-leiren. De blir tvunget til å jobbe med å bygge flyplassen på Sola. De var de aller første. 260 fanger blir tvunget til å jobbe. Og etter hvert så ansetter de norske arbeidere, og de jobber altså parallelt. Her jobber det altså norske krigsfolk. Soldater som kjemper for Norge, og så parallelt så jobber det altså frivillige norske som får godt betalt med en flyplass som tyskerne planlegger å bruke mot mot Norge, mot den kampen som foregikk lenger nord. Dette er jo en av de litt sånn ubehagelige historiene om okkupasjonen som vi kanskje ikke har snakket så mye om etter krigen. Hva gjør dere med sånne ting i bøkene når dere dukker opp ting som... Ja, det er et godt spørsmål, og Hjalmar Sunde, medlem av vår, han pleier alltid å si det at vi prøver ikke, vår oppgave er ikke å dømme, vår er å beskrive og prøve å forstå. Mm. Og det er det vi prøver å gjøre, og det tror jeg vi har gjort ganske bra.
Det var den siste boka med Operasjon Doomsday. Det var til tider, kunne det være vanskelig når du kom inn på klipping av jenter og litt sånne ting, og prøve å holde seg objektiv og nøytral. Men det tror jeg vi har lyktes. Så det prøver vi å være, heller fortelle historien, enn å være dommer og jury. Ok. Det er mange bilder, lag merke til, av flyvrak i bøkene deres. Både tyske og brittiske. Var det store materielle tap? Det var ikke bare materielle, men menneskelige tap. Og når vi skrev boka Alarmstart om flyoperasjoner over og mot Rogaland, så ble vi, da hadde vi med han Johan Petersen som Joppe, som er altså luftvernekspert, og alle som en. Når vi da lagde en oversikt i slutten og begynte å telle opp og summere opp, så ble vi overrasket. Altså. Dette er de med 100% sikre døde i forbindelse med angrep på Rogaland eller over Rogaland. Og vi har vel, jeg tror det allierte fly, var det 191 fly som ble skutt ned. Og 650 flymannskaper, allierte flymannskaper, som ble drept. Yes. Bare for angrep mot Rogaland. Nesten tilsvarende antall, 650 tyskere og langt flere fly, for det var mye jagerfly med en mann ombord der, men det var 650 tyskere og 650 allierte. Allierte fra 13 forskjellige nasjoner som døde, og det er kun Rogaland. Og det er kun de vi er helt sikre på. Ja, det er mye, mye flere enn de norske tapene i Rogaland. Langt større. Ja. Og dette er luftet, og så har du det som på sjøen i tillegg, så det var enorme tap her. For britene, så vidt jeg skjønner bøkene, så angrep det første britiske angrepet kom 11. april. 10. 10. 10. Hvor hyppig skjedde sånn? Nei, unnskyld. 11. april. Jeg tror du var rett på 11. Ja, ja, jeg stoler på bøkene ja. Deres. Ja, men det er bra. Hvor hyppig var det at det kom sånne angrep? Ja, det er jo ekstremt overraskende. Så Kirkenes, de har jo påbrukt seg å være den flyplassen, eller den byen i verden, nest etter Malta, som har blitt angrepet flest ganger. Og de ble angrepet gjennom hele krigen, så tror du det er 300 angrep. Sola de første 30 dagene, Sergeant Rose han angrep den 11. og bomba, og ødela to fly. De 30 første dagene etter 9. april så hadde vi på Sola 75 flyangrep. Bare de første 30 dagene. Og med enorme tap, altså bare den 12. april, så er det altså, 12. april så var det massiv angrep. Da var det 11 fly som ble skutt ned, og 49 døde. Akkurat. Den ene dagen. 30. april så var det nesten tilsvarende. Da var det, jeg tror det var 30 døde. 7 fly som ble skutt ned og 30 døde. Så det er formidable mengder med allierte unge menn. Og du tenker da på familier som satt igjen i England. Og det var igjen kun mot Rogaland. Så det er faktisk en av de tingene vi jobber med nå. Det er faktisk å få satt opp et minnesmerke for å hedre de allierte. Alle de allierte. Ikke bare de, for mange av de forsvant bare i en grop i bakken eller i sjøen. Så de har aldri fått et minnesmerke, de har aldri fått et grav. Ja, for det er mye færre britiske krigsgraver enn det som kalles. Ja. Det er ikke mange der. Nei. Nå husker ikke jeg totale tallet, men det, jeg tror det er underkant av 100. Ja. Hvordan opplevde sivilbefolkningen dette, at det var så mye luftkamper rundt og over Sola? Nei, altså, det er ganske utrolig at det ikke var mer skadd, spesielt i Sola og Solakrossen. Mange ble jo evakuert etter en stund, det skal vi komme litt tilbake til. Men det var jo hus, det var jo folk som ble drept, og det var også sivile arbeidere på flyplassen som ble drept under disse angrepene. Så det var jo dramatisk, alarmen gikk. Men igjen, folk som bodde inne i Stavanger, de så på dette som underholdning. Politiet måtte ut og fortelle folk at nå måtte de klatre ned fra fjelltoppene eller bergtoppene og jotten ut når disse plassene før tyskerne hadde tatt det. For folk så på det som underholdning. Med lyskaster og med sporlys og med allierte fly som bomba flyplassen. Men at det ikke var mer skade på sivil, for det var det faktisk relativt lite av. Og noen av de bombeangrepene skjedde, altså de bomba fra 20.000 fot. Så det er faktisk et under. Det er jo vel kjent denne historien når det brittiske bombeflyet som ble skutt ned og som landet på Storhøy skole og som ødela Storhøy skole og noen hus rundt. Det er 12. april. Ja. Var det andre sånne sivile skader av luftkampen? Det var et hus i Hillevåg også, som med en feilbombing. Og da skulle de bombe Forus, men det var dårlig i sikt. Og så dessverre så er det et hus som ble bomba der. Hvis jeg ikke husker helt feil, så var det to yngre, eller en. To barn var det ikke? To barn som ble drept i det. Ellers er det, vi husker også at britene droppet tidsinstilte bomber på der de skulle først eksplodere etter 3, 4, 8, 12 timer senere. Så noen bomber eksploderte ikke. Det var en på Folkvår som lå der.
der det var sivile som var tokleierne, og så gikk hun i luftet, og jeg tror det var 5 som kom derifra. Mm. Så, men egentlig så slapp vi veldig, veldig, på tross av alle disse angrepene, så slapp vi veldig godt unna. Altså 9. april om morgenen så ble Eger senka i Stavanger havn av tyske fly. Ble tyske fly brukt mye, for eksempel i Dirdal og kampene der? Ja, der også. Ja, absolutt. Hva slags fly var det som ble brukt da? Det var forskjellige. Det var alt etter hva angrep de skulle gjøre. Og det var jo en periode mens nordmennene holdt Ålgård, så var det snakk om å bombe hele land. Det var faktisk ordre at de skulle utslette, mer eller mindre utslette Ålgård. Men så tok tyskerne, så samme dagen faktisk ble den ordren kansellert. Men ellers ble det jo brukt mot det, spesielt i Dirdal da. Og det var jo både Junker 88 som bomba, men det var jo også Messerschmitt 110 som også kunne beskyte dem. Ja. Og nordmenn hadde ingenting som beit på. Altså det hadde nesten ingen effekt. Så nordmenn måtte jo bare søke lykt, altså gjemme seg i huler og i kjellere og sånn. For det er vel ikke det den store lærdommen, at vi hadde ingen beskyttelse mot luftkrig i det hele tatt? Nei, det var nesten ikke tilstedeværende i det hele tatt. Nei. De var såpass armerte at det lette skytset vi hadde, det hadde ikke noe stor effekt. Mens tyskerne sette opp luftvern rundt Stavanger i løpet av noen dager? Ja, altså roten som ble senket hadde jo veldig mye luftvern ombord. Mm. Så kaptein Brun, som tok den avgjørelsen og senket roten, han gjorde jo en stor fortjeneste egentlig. Mm. Men det ble jo raskt satt opp rundt byen, og ikke minst rundt Sola flyplass ble det jo bygd opp formidable posisjoner på Kjelta. Mm. Og på, vi kommer mange bilder i neste bok, kommer det mange bilder fra disse stillingene. Okay. Rundt hele flyplassen, på Åsen og på Stangeland og Vigdel var det jo stort fort, og på Kolnes. Ja. Så det var masse kanoner. Og de flygerne som, man har flere rapporter, spesielt i slutten av krigen, så har vi folk som har fløyet på kontinentet mot tyskerne der nede, mot mål. Og når de da kom til Rogaland og skal angrepe Sola, så sa de at de har ikke vært borti en sånn formidabel vegg med luftvernskyts. Hva tror du var grunnen til det? Jeg tror de så på det som er veldig, veldig viktig. Mm. Både i starten på krigen når utstyr skulle nordover, gjerne senere også når de da skulle transportere utstyr til kontinentet og folk til kontinentet. Så det var, de var livredde for invasjon, og derfor så ble det også, som vi skulle komme tilbake med miner og sånne ting, så var det enormt mye. Så det var en strategisk veldig viktig plass dette. Akkurat. Men vi må holde oss litt i aprildagene i 1940, fordi at det var en natt så våkna folk i distriktet av noen voldsomme drønn, og da skjønte de til hvert at det var et stort brittisk krigsskip som var kommet inn mot kysten. Kan du fortelle litt om hva båt var dette, og hva det som skjedde da? Ja, det var ikke bare folk her. Til og med oppe i Dirdal, oppe på Oltedal og Ålgård, der våkna de og hørte og trodde det var et stort sjøslag, og de trodde faktisk at nå kommer britene og invaderer Rogaland. Mm. Det var krysseren Suffolk, som hadde kommet fra England, hadde lagt seg på utsida på kjør, og gikk opp og ned på utsida av kjør, og skaut 20,3 centimeter, altså store granater, inn mot Sola. Han var eskortert av fem jagere. Først hadde det vært fly innover mot Sola flyplass, prøvde å droppe brandbomber som skulle markere hvor målet var. I tillegg så skaut de ut 2 såkalte Walrus, sånn sjøfly, som da skulle si hvor de traff. Mm. Men radiokommunikasjonen fungerte ikke, så det ble litt mislykket angrep. I begynnelsen så skaut de, men du må tenke at de lå på utsida av kjør og skaut granater helt ned til Sola. Mm. De første tror jeg traff ut med Kolnesholmene. Og så det klarte han å få de til å heve kanonene litt grann. Men så skaut de mer eller mindre i blinde. Og igjen så er det jo ganske utrolig at det er ikke flere som gikk tapt. Mm. Det var en som døde av skade, som fikk i forbindelse med det. Men de klarte jo å ta faktisk en del fly. De tok 4 Henkel 115 og 4 Henkel 159 i sjøflyhavnen. Så 8 fly ble ødelagt. Men de skaut 217 granater, så det var jo ikke det store resultatet. Var hensikten da å sette flyplass ut av spill? Var det det som var målet? Helt klart. Ja, helt klart. Og mye av de angrepene som foregår her, flyangrepene og dette og dette er jo første gang i verdenshistorien at marineheter har angrepet en flyplass. De henger ofte sammen med operasjoner som skjer andre plasser. Mm. De første 30 dagene, de gangene vi ser at det er store operasjoner her, så skjer det enten i landgangen oppe med, og dette var jo denne operasjon Duck, som heter det med Suffolk. Det var jo i forbindelse med landsetting av britiske styrker. Senere, 30. Da møttes i Gudbrandsdal, så møttes de tyske og britiske styrkene. Da trengte de også assistanse, for tyske fly var å herje og ødela der oppe, og de kom i stor grad fra Sola. Så det var klar forbindelse med alle angrepene her, prøve å ødelegge flyplassen.
Nå nevnte du kampene i Gudbrandsdalen, og dere har skrevet veldig mye om kampene på Østlandet oppover etter hvert som tyskerne rykte nordover, og på jakt etter regjering og konge. Men skal vi snakke litt om kampene i Rogaland? Altså, hvor spesielle var de? Altså, hvor harde var kampene i Oltedal og Olga og Dirdal i forhold til det som skjedde ellers i landet? Nei, det tror jeg vi kan likestille dem, men det var jo mindre styrker her. Og det var jo en stadig tilbaketrekning, i hvert fall etter at major Brandt hadde fått styrkene til å rykke fram. Oberst Spørk, som var avsnittssjef, han trakk jo alle styrkene ut lenge før den første tysker hadde landet i Norge. Trakk de opp til Oltedal og Dirdal, og så mobiliserte de. Han fikk i gang mobilisering, heldigvis. Så på Brostøy var det utstyr, så han hadde jo også fått overført alle våpen og uniformer og sånn, for det var lagret på Evjemoen av alle plasser. Så de fikk mobilisert der, og trakk seg tilbake, og han ville over til Setesdal faktisk, og møte styrkene fra Kristiansand. Og når den marsjen begynte, så sa major Brandt, som var igjen, at nå skal vi slåss. Han rykket da frem og sendte avdelingen frem til Brostøy skole, og besatte Figgjo, satt Ålgård. Og så, altså en uke etter invasjonen, så kommer de første kampene. Og etter det så blir det da en kontinuerlig tilbaketrekning til Gloppedal og til Dirdal. Se på et tettsted som Ålgård, der gikk de jo hett for seg. Ja, og det er nesten en ukjent historie for vanlige folk rundt omkring. Og med rett på sørsiden av Ålgård, der var det heftige kamper. Med mange fallende blant tyskerne. Og det var skikkelig, det var ikke et hus av de som ikke hadde kulehål i Ålgård. Hele den mannlige befolkningen ble samlet, for de var overbevist tyskerne at her hadde det vært folk uten uniform som hadde slåss også. Så de samlet hele den mannlige befolkningen på DFU, og folk trodde de skulle skytes, og ble transportert til Madla-leiren i stedet for. Når dere skulle beskrive disse kampene, hva slags nye kilder brukte dere da? Gjerne ikke så veldig mye nye, men vi hadde godt gjort et massivt innhogg på Riksarkivet og avfotografert. De aller fleste offiserene, de skrev en fyldig rapport, hva de hadde vært med tegninger. Og det er samtidige tegninger, kart, det de har tegnet. Alle offiserene hadde faktisk fargestifter og tegninger, så de kunne tegne karter. Nå snakker vi om de norske offiserene. Det er norske offiserene. I tillegg så har vi fått tag i flere tyske beskrivelser av disse kampene, slik at vi kunne sette de opp mot en annen og få en mer komplett historie. Har dere funnet tyske bilder fra kampene i Olga? Å ja, mange. Vi har bilder med i den håpløse kamp fra det er rett på Figgjo, der tyskerne har slengt ifra seg syklene og søker ly inn i blant bergnabene. Vi har bilder av når Oberst Spørk har overgitt seg og står på vei opp fra Dirdal over et område der de har sprengt ut veien, der han står sammen med alle tyskerne som har tatt han til fange og skal føres inn til Stavanger. Så vi har en del bilder faktisk som er helt nye, som ikke noen har sett før. Når kampene sluttet i Dirdal, hva skjedde med de norske troppene? Da ble de ført i fangenskap. En god del av offiserene ble sendt til Grini, mens andre ble stasjonert her lokalt, i hovedsak på Madla-leiren, men også andre leirer rundt omkring her. Og mange av de, som sagt, ble da satt i arbeid på Forus, og så ute i mai fra 16. og 17. mai, så ble de sakte men sikkert frigitt. Jeg vet at dere holder på med motstandskampen, det skal vi snakke om i den neste bolken, men en del av de folkene gikk jo også inn i motstandsarbeid som var med. Jeg tror nok mange av de som satt i leiren der allerede da begynte å planlegge at vi er ikke ferdige, her må vi virkelig gjøre en innsats. De fleste trodde nok at det ville komme en britisk invasjon snarlig, og var veldig opptatt av, og som sagt, jeg tror allerede mens de var fanger, så begynte de å planlegge et gryende motstandsarbeid. Det er en ting som har slått meg i alle bøkene deres, det er at dere er enormt nøye med å angi navn og grad, og både på menige soldater og på flygere, og ikke minst både på tyske og allierte og norske. Ligger der en refleksjon bak det? Ja, det er litt vi har prøvd. Det har jo vært en læreprosess for oss, det her å gi ut bøker. Og vi har hele veien prøvd å være etterrettelige. Sånn at folk skal kunne gå og sitte i sømmene. Og blitt mer og mer detaljert når det gjelder kildehenvisninger med fotnoter. Og det så vi selv at hvis vi bare hadde navnet på en tysker, så var det mange som het Kurt, eller Fleischer, eller whatever. Så hvis vi hadde graden med, og hvis vi hadde hele navnet med, så var det lettere å finne mer historie om vedkommende.
Så det har vært litt det at vi prøver å gjøre historien så komplett som mulig og få med navnene. Mm. Det har også vært andre plass senere i bøkene når vi skriver om litt ubehagelige ting, der gjerne nordmenn og andre har gjort ting de ikke burde gjøre, så er vi ikke så ivrige i å skrive navnene. Altså, poenget vårt er ikke å oute noen, for å si det sånn. Da. Er dere forsiktigere der enn andre bøker? Tenker du på våre bøker eller andre sine bøker? Ja. Noen går jo ut med alle navnene. Jeg klarer ikke helt å se motivet eller se hvorfor du skal absolutt gjøre det. Mm. Noen ganger har det en hensikt, men så langt for oss så har ikke det vært nødvendig å måtte presentere personer som har klippt jenter eller så gjort sånn direkte ubehageligheter. Mm. Så jeg føler ikke at det er ikke den viktigste oppgaven. Nå har dere laget 7 bind, dere holder på med flere nye. Kjenner du til noe annet område i Norge som har en sånn dokumentasjon av... Jeg tror faktisk ikke det. Jeg kjenner ikke til det, og jeg kjenner jo godt dette miljøet. Og jeg har veldig gode kontakter i Hordaland. Vi prøver jo å få de til å gjøre akkurat det samme, og det er mange der som har snakket om det. Men jeg vet ikke, jeg tror vi fant en god løsning med blant annet... Det er jo en del penger som kommer inn som royalty. Ingen av oss har tatt en krona. Mm. Og det gjør at det er lettere for oss å være med og bidra. For det blir ikke noen konkurranse om penger, og hvem som har tjent mest, og hvem som har bidratt mest. Så det har vært strid andre plasser, og så sitter folk på hver sin topp og vokter kildene de har. Vi har delt innad åpent med alt vi har. Okay. Så det tror jeg at vi har fått en fruktbar løsning på det. Og det er mange, faktisk mange, i Trøndelag og i Hordaland, eller Vestland, som det heter nå, Som har lyst til å kopiere det vi har fått til, faktisk. Når vi snakker om Stavanger, så er det jo der foreligger et tribindsverk om krigen i Stavanger som kommunen finansierte, som kom ut tidlig på 1960-tallet med Trygve Wyller og Knut Stahl sine bøker. Føler du at dere har korrigert mye av dette liksom, offisielle historieverket? Ja, en god del, vil jeg tørre å påstå. Som vi skal komme på, så er det en del myter som har låget igjen, og Stahl i hovedsak hadde jo ikke tilgang til de samme kildene som vi har. Han bygger veldig mye på muntlige beretninger, og en vet jo alle at muntlig fortelling, den blir påvirket både av vedkommende har lyst til å fortelle deg, men også han selv har lest. Altså en som har vært i Gloppedal, og dette vet jeg av erfaring, for jeg har snakket med ganske mange om dette, en som har vært i Gloppedal, han har lest alt som er skrevet om Gloppedal. Og hvis du intervjuer en person om Gloppedal, så vil han kunne fortelle deg hva Spørk tenkte, og hva Brandt tenkte. Og det har ikke han som menig soldat noen forutsetning for å si. Så de har latt seg påvirke, og ubevisst så blir minnet påvirket det. Så Stahl, mange hadde du fast i minnet når han skrev, og han har skrevet. Det er jo fantastiske bøker han har skrevet, det er ingen tvil om, og det er veldig bra. Mm. Men det er en del feil, og så er det veldig mye mangler. Som dere hører, så har Atle her flere ganger snakket om ting vi skal komme til, og det skal vi i del 2 av denne boksamtalen. Så de av dere som nå har sett denne første delen, må gjerne henge med til del 2.